Wow, det kul. det greit å ta på den, eller? Ja, da. Da nytter du meg, ja. Hei. Hei, vakre. Det er bare en stor Er du så leken? Hæ? Er du så leken? Åh, det er ville! Åh, det er ville! Nei, jeg har ikke fisk, jeg! Der borte har du fisk til deg! Jeg skulle hatt noen fisk til deg, beklager! Ja, beklager. Oi! That's the coolest thing.